under dokka har åpent hver fredag og lørdag. Og det levende musikk begge kveldene. Gjør som sjømannen Per. Gode historier deler sammen med andre på puben på Lavotunet. Velkommen innom enten du heter Per, Paul eller noe annet. Stedet puben på Lavotunet hver fredag og lørdag fra klokka 20. Det går opp, det går ned, det går rundt I blått. Forra juger som kom, tatt det neste med sånt. Det øra som hører på.